Tjoje folkens, det Anna Isak, og i dag speedrunner jeg min egen Minecraft-seed. Du skjønner, hver eneste verden som noen har blitt generert i Minecraft har sin egen unike seed. En slags kode som avgjør nøyaktig hvordan ting genererer i spillet. Og en seed ser som regel sånn ut. En lang rekke tilfeldige tall etter hverandre som helt unik for hver eneste verden. Men, hva om det gikk an å skrive noe annet enn tall i seed-feltet i Minecraft? Åja, det går an, ok. Så i dag skal jeg prøve å speedrunne siden han der Isak så raskt som overhodet mulig. Og før vi setter i gang så vil jeg bare si at hvis du vil se meg speedrunne live, så må du huske å abonnere på kanalen, fordi jeg streamer nemlig hver eneste mandag og torsdag klokka 20.00. Og hvis du har et forslag til hvilken side jeg burde teste neste gang, så si fra i kommentarfeltet så kanskje jeg prøver ditt forslag. Men la oss ikke skravle mer, la oss bare komme i gang med videoen. Velbekomme. Ok. Her er vi, selve runnet. La meg bare starte med å si at dette var en utrolig, utrolig gøy utfordring. Og hvis du er fan av speedrunning, fan av Minecraft generelt, og har lyst på en utfordring, prøv å speedrunne din egen seed. Fordi det er en veldig gøy utfordring, og det er et litt nytt aspekt ved speedrunning, når du på en måte legger til grunn at du kan gå inn i verden og utforske nøyaktig hvor som er det beste stedet å gå, vurdere alle alternativene, hvor skal jeg gå først, skal jeg gå til Bastion først, eller skal jeg gå til Fortress først, hva er det som faktisk er her? Rett og slett, være kreativ rundt i de omgivelsene som er i den siden som du har tatt for deg. Det var det jeg gjorde her, og la meg bare si at denne siden var super, super cool. Hadde det super, super gøy med å bare route den, og selvfølgelig også spille den ut. Og jeg er ganske, ganske stolt av den tiden jeg endte opp med til slutt. Dere tenker kanskje, hvis dere har sett meg speedrunner før, så tenker dere kanskje, Isak, hvorfor i all verden er det du holder på denne øya i 100 år? Du har jo, hvor mye du har? Flere stacks med wood, hva skal du med alt det? Vel, dette er første og siste gang vi har mulighet til å få tak i wood. Så jeg bare frontloader, som vi kaller det, by the way, portal, inni denne øya, ok, godseed, eller, vi kan ikke fullføre portalen da, men, det er en ganske spennende seed, og vi har bare så vidt begynt. Det er også en båt rettet med øya, dessverre for oss, så har den ikke noe jern, dette er et såkalt matvrak, som jeg pleier å kalle det. Den har bare denne ene kista, eller den har to kister, men den har bare en kiste som vi har bruk for, og den er mat i. Nærmere bestemt 36 rotten flesh og to søssi stuinger, mistenkelige stuinger. Her viber vi bare, for nå trenger vi å finne en ny båt, så dette blir på en måte den lille delen av runnet der vi bare chiller på sjøen og padler ut mot, eller padler, det blir vel ikke padler, det blir vel ro. Ja, vi ror veldig, veldig fort bort mot dit vi skal, nemlig en båt som kan, vi vet at den har jern, vi vet at den har jern, og vi vet at den har mye jern. Og vi vet også at det er en magma ravine i nærheten, for det har jo jeg selvfølgelig sjekket ut. Jeg tror jeg brukte en stund på å liksom lete litt rundt på denne siden, og jeg føler meg ganske sikker på at jeg har funnet den raskeste ruta. Så da handler det på en måte bare om hvordan jeg spiller det, om jeg klarer å spille det raskt, og selvfølgelig om RNG er på vår side. Her får vi det vi trenger av jern, og gull også, egentlig. Eller, ikke det vi trenger av gull, men for vi skal jo selvfølgelig ha mer i en bastion senere. Men, altså, hadde vi ikke hatt den brystplata, for eksempel, så kunne vi ha lagd en hjelm nå. Men vi kan ta vare på de gullbarne der, by the way. Draug. Slutt. Ikke plag. Men ja, vi kan ta vare på de fem gullbarne der, sånn at vi har ekstra å trade med. Det kan jo hende at er det som gjør runnet spillbart i det hele tatt, men nei, ja, det er ganske stor sjanse for at vi får de tradesene vi skal ha i en bastion. Jeg prøvde å spille denne siden en god del ganger, og runnen døde noen gang til forskjellige ting. Noen gang til at jeg hoppet i lava, og noen gang til at Blaze Rods bare ikke ville gi meg bra drops, og jeg var jo ute etter å få en skikkelig bra tid her. Så jeg prøvde jo en del ganger, selv om liksom jeg lå an til å gjøre det ganske bra, så ville jeg jo at det skulle være superbra på en måte. Så jeg resetta jo en del ganger hvis jeg følte at pacen var sånn meh. Litt irriterende også den portalen her, men hei, det gikk bra. Vi er inne i Nether på basically 4 minutter, under 4 minutter. Ja, akkurat 4 minutter.
Og det er ganske bra. Det er solid. Altså, vi er faktisk noen ganger raskere inne på random seeds når vi spiller det. Men hastigheten kommer til å ta seg opp heretter, for å si det sånn. Plukke også litt sopp. For i noen runs kunne det være smart å ha litt ekstra mat. Men jeg mener å huske at i dette runnet så tror jeg ikke vi crafter noe ekstra mat. For vi klarer oss hele veien. By the way, det er en bastion rett her. Rett opp med spawn. Altså, noen gang, jeg sier det, denne siden, veldig kul. Ikke så kul parkour der, det var veldig irriterende at det var akkurat dette runnet som ble bra, for jeg hadde noen gang der jeg prøvde å gjøre sånn cool parkour, og så klarte jeg det, og så følte jeg meg tøff, men ikke akkurat på dette runnet. Men resten av runnet er kult, ok? Vi klarer å avlede grisene her, får bare håpe at de trade perle til oss, trade string, og trade, hva mener du vi trenger? Eller obsidian tror jeg fant i kistene. Bare litt dårlig timing på å plukke opp det gullet. Så nå er hele den gjengen etter meg. Men jeg har distrahert den litt grann. Skal jeg håpe at jeg klarer å lute denne bastionen ganske kjapt. Fordi dette er den samme bastionen som jeg hadde i PB-runnet mitt. Og det er treasure-varianten. Det er fire forskjellige varianter. Jeg tror kanskje, jeg har i hvert fall snakket om det på stream før. Men det er fire forskjellige bastions. Og alle har forskjellige, på en måte, rute som speedrunner bruker for å lute dem så kjapt som overhovedet mulig, for å få trades så kjapt som overhovedet mulig, og komme seg vekk derifra. For det er jo det som er det ultimate målet. Komme seg vekk derifra så kjapt som mulig. Så jeg hopper opp her. Finn flere gullblokker. Jeg visste jo hvor det var gullblokker, og hvor det ikke var gullblokker. Så akkurat det var jo en RNG-del som jeg på en måte kunne kutte litt ut. Og så valgte jeg jo også å ikke plukke opp alle gullblokkene. Jeg tror jeg går for sånn de fleste, men ikke alle, for å spare litt grann tid, og bare håpe at jeg får trades. Det var noen gang der jeg var i denne bastien, og så liksom bare ga dem alt gullet, og så var det sånn, nei, vi vil ikke gi det perle. Jeg gikk faktisk for så å si alle på dette runnet. For jeg tror det her var et run før, runnet før dette runnet. Så fikk jeg rett og slett ikke trades, og da er det ikke så mye vits å fortsette. Altså, hvis du ikke får perle, hva skal du da? Da er det bare å trykke på den store reset-knappen. By the way, den grisen her, slutt. Ikke angrip meg, please. Jeg har nesten ikke mat, så det hadde vært hyggelig om du kunne la være å ødelegge dette rundet. Takk skal du ha. Men jo, det hendte jo en del ganger at jeg rett og slett måtte resette fordi jeg ikke fikk perle, eller fordi Blaze Rods ikke ville droppe, at de brukte evigheter på å gi meg det jeg trengte. Nå har jeg det jeg trenger, for nå har jeg fått 19 perler, så vidt, hvis jeg ser riktig. Jeg har fått 19 perler, og jeg har også over en stack med string, så vi burde være good. Jeg har ett hjerte. Så spis denne stringen, kryss fingrene. Ja da, det er saturation, og det er en av de bedre. Vi kan også få poison der, så jeg var glad det ikke var det. Og det er faktisk ikke særlig langt av stedet dette som gjør denne siden så bra. Fordi hvis vi bare kaster en perle til her, så boom! Der har vi et fortress! Let's go! Så nå kan vi begynne å slakte Blaze. Men ikke før vi har gjort et utrolig kult triks, og jeg er så glad at jeg kunne show off dette trikset på en video. Fordi jeg kaster en perle tilbake. Hvorfor i all verden gjør jeg det? Vel, hvis jeg skrur ned render distance min nå, så er den perla fortsatt i lufta. Og den står i ro i lufta, fordi at de chunksene der perla befinner seg akkurat nå, er ikke rendret inn. Så jeg vet at jeg skal den veien etterpå for å bygge portalen min, men jeg vet at blaze spawnerne er gjennom den veggen her. By the way, det var masse, eller nei, det var vel bare en denne gangen, men ja, det var middle skeleton her. Så litt grann scary, men med en gang jeg er ferdig i denne spawneren her, og har fått alle rodsene mine, i stedet for å gå hele veien tilbake, så kan jeg bare gå inn og justere render distancen min tilbake. Render distancen. Jeg kan bare justere render distancen tilbake. Og så, whoops, så er jeg der jeg skal være. Som er et ganske episk triks, som speedrunner bruker noen gang. Altid like gøy når man får bruk for det trikset. Det kalles Pearl Hang på fagspråket. Høres ut som jeg underviser eller noe sånt. Kunne det vært pensum? Kunne Minecraft speedrunning blitt pensum? Det hadde vært bra. Da kan jeg få meg lærerjobben og sånt. Men uansett, vi er i blaze spawneren, har begynt å kverke blazes. Her kan vi bruke litt tid på å crafte sengene, imens vi venter på at blaze skal spawne.
jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg var veldig effektiv her. Jeg gjorde ting litt grann i feil rekkefølge. For jeg burde egentlig lage en gull pickaxe og begynte å gjøre det her med en gang. Det gjorde jeg de fleste rundt, men akkurat nå så var jeg bare sånn i en modus der jeg tenkte, vet du hva, bare gi meg to til her, og så er jeg av sted. Og jeg får faktisk ganske bra drop rates her. Innser at, yo, jeg har 6 allerede. Jeg kan egentlig bare stikke. Så etter jeg har kastet vekk litt grann ting her, bare for å ha litt grann ryddig inventory. Ja, og rotten kjøtt er det eneste vi har igjen å spise. Eller, spiste vi det eplet? Jeg husker ikke om vi spiste det eplet, men uansett, vi har rotten flesh, så dette skal gå bra. Boom! Her er vi. Ikke noe vits å løpe frem og tilbake når du bare kan kaste en perle og skru ned render distance. Det er et fantastisk triks, og som er veldig, veldig kult at jeg fikk vise frem i denne videoen. Fordi jeg vet jo hvor det optimale stedet å putte en portal i Nether er. Fordi denne portalen vil ta oss, basically, til portalerommet. Så vi trenger ikke å bruke en masse unødvendig tid på å drive og... Se, vi er rett ved strongholdet. Med en gang. Hallo? Vi trenger ikke å bruke masse unødvendig tid på å drive og ture rundt omkring og prøve å finne stronghold. Det er jo en del av speedruns som ofte tar tid når man spiller på en random seed. Men akkurat nå så har vi det siste eplet som vi kan spise for å få litt ekstra hjerta før vi går inn. Spawner altså under portalrommet. Jeg prøvde en del forskjellig, men jeg klarte liksom ikke å plassere den portalen helt nøyaktig sånn at den ville spawne meg inn i portalrommet. Den vil i stedet spawne meg i en cave rett under. Men hei, det gikk fint. Ikke så mye time loss. Vi er inne i end på 10 minutter og 45 sekunder. Det er helt elevil pace. Og jeg tenker sånn, målet mitt var jo her å slå dragen på under 15 minutter. Og når jeg er her på 11, så tenker jeg, ok, kan jeg klare det her på under 12, under 13? Jeg ser også denne fontena her, som hva i all verden er det her? Hvordan skal jeg klare å ta dragen her? Her begynner jo jeg å tvile, fordi... ja, dere kommer til å høre det etterpå, men jeg visste jo ikke hvordan end så ut. Jeg hadde scoutet hele siden, men jeg hadde glemt å scoute hvordan end så ut, for jeg tenkte sånn, end... Ja, ja, de er annerledes, men de kan ikke være så annerledes. Men, det var den, så vi får se da. Om det her går, tror dere at jeg kommer til å feile på dragefighten, og fortsatt valgt å... redigere og laste opp en video, det tror ikke jeg. Så, jeg tar meg rett og slett kreativ frihet, og velger å bruke denne tida, mens dragen bare somler, på å si at hvis du har lyst til å få med deg speedruns live, så må du abonnere på kanalen, og få med deg livestreams hver eneste mandag og torsdag klokka 20:00. Du kan også følge meg på Twitch, fordi hvis det ikke er mandag eller torsdag 20:00, så hender jeg speedrunner litt på Twitch også. Så alle linker er der nede i beskrivelsen. Join Discord og sånne ting også. Nå ser jeg dragen er på vei å purge. Gitt en perle av sted. La oss se om vi kan ta dragen. Dette blir tight! What? All den endfighten der. Let's go. Oi, oi, oi. Under 12,5 minutter. Er det mulig? GG. Altså, har du sett? For en, altså, jeg hadde aldri sett enden. Altså, jeg hadde scoutet hele mappet. Bortsett fra end. Som er random, fra hver side. Og det var en av de rareste sånn endfontenene jeg noensinne har sett. Oh boy, og den purget så plutselig. Men, hallo? Jeg hadde hoppet på under 15, og vi fikk 12,24 in-game time. Det er faktisk helt latterlig, folkens. Tusen takk for dere så på. Oh boy, det der var intenst. Takk for maten.